Okay, ok, vi skal bare banke på videre. Masse å gå gjennom her i dag. Vi skal også ha... Fis med dette. Helt riktig, vanlig stil. Og så blir det en utvidet uke også, for vi skal jo faktisk dra på turné. Ja, så vi skal være innom Ålesund og Molde, eller det vil si Molde og Ålesund. Ja. Det vil si torsdag og fredag. Henholdsvis torsdag og fredag, ja. Mm. Og hva, altså, de som bor i Ålesund slash Molde. Molde. Vet du hvor mange som bor i Molde? Kan jeg hette? Ja. Vet du det? Ja. 11.000. Var det ikke jeg som skulle hette? Fikk jeg det? Det tror jeg ikke lytteren fikk med seg. 11.000. Ja, nei, cirka halvparten. Cirka halvparten. Det er humor. Ja. Det er humor. Det er ikke du. Jeg tog med hvor mange er det som jobber i NRK? Cirka halvparten. Mm. Ja. Og så tok du den videre til befolkningsantall i, ja, i liten by. Ja, men var det halvparten av det vi sa, eller var det cirka? Nei, det er humor. Ja, det er humor. Du får forklare humor. Nei, humor er humor. Nei, det, problemet var at dere begynte å svare, for egentlig skulle jeg bare si, det var retorisk, at ja, det var så, vet du hvor mange som bor i Molde? Mm. Cirka halvparten. Men, det... men cirka halvparten av hva da? Ja, men herregud, man! Det er jo ikke humor. Det er Monty Python-aktig sånn absurd humor. Det refererer til humoren, hvor mange er det som jobber i for eksempel statsbedriften NRK? Der skjønner jeg det. Det vil jo fungere bedre. Hvor mange arbeidsledige eller hvor mange som hvor mange arbeidsledige er det i Molde? Cirka halvparten. Ja, for det var det, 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 for det, det, sier det. Cirka halvparten. Ligger ikke absurditetsgraden helt på samme linje som å blindteste blinde? Å blindteste blinde, er ikke det akkurat like absurd? Jo, det er kanskje like absurd. Vet du hvor mange blinde jeg har testet? Cirka halvparten. Helt riktig. Ja, men der fungerer det. Der fungerer nei, det fungerer bedre. Ikke. Hvor mange bor det i Molde? Cirka halvparten. Det er halvparten av hva? Du må jo ha referanse. Du må ha referanse. Og det har du, Børte. Ja, jeg har det. Kjenneste vi i Norge. Tore har jo fortalt hvor mange som jobber i NRK, cirka halvparten. 150 ganger. Eller cirka halvparten har jeg fått det. Jeg mener bare, du tenker sånn, og cirka halvparten bor der, men de andre bare innom. Nei, det er ikke noe forklaring på absurd humor. Nei, det er ikke noe. How many dudes are there in the dude perfect, ja, cirka half part. Ja. Det er rundt 40.000, rundt 40.000, tror jeg. Ja, ja. I Molde? Ja, ja, noe sånt, tror jeg. Og alle billettene er ikke solgt engang, så vidt jeg har forstått. Cirka halvparten. Du kommer alltid etter å ta dritløtt. Det er humor! Det er humor. Det er det! Faen, det er det. Skal vi bare gå rett ut, men det klarer vi nesten. Ja, det klarer vi nesten aldri. Vi bare fader ut som vanlig. Her er Words med F.R. David. Ja, den er fin. Ja, det er svært, ja. Nei, fytte rakkeren sin. Og Bjarte, du var bitteliten i går. Jeg var bitteliten i, rett etter vi var ferdige med vår podcast, så pilte jeg opp opp til NRK Norsk Rikskringkasting. Vet du hvem som jobber der da? Cirka. Nei, rundt 900. Det er marinlystdivisjonen, ja. Helt riktig, ja. Men det er vel nærmere, i hvert fall mellom 2,5 og 3000 mennesker som jobber i hele organisasjonen. Nei, faktisk ikke, cirka halvparten. Ok, faen, shit.